faktisk 18 andre representanter i kommunestyret. Saken ble tatt opp i alle partier, blant AP, SP og SV, så ble det stemt ned. Men jeg gjorde det jeg kunne. Og Mona får ofte den tilbakemeldingen at jeg ikke holder det jeg lover i den sammenhengen. Og det synes jeg faktisk er litt urettferdig, fordi at jeg bare har en og noen gang to dobbeltstemme i kommunestyret. Men det betyr ikke at jeg fortsetter å kjempe for det jeg tror på. Jeg vet så inderlig godt hvordan det er å bo eller sovne til en skole som har lite elever. Det kan være litt interessant å vite hvor mye har blitt tjent på at skolen har blitt lagt ned. Det er veldig interessant. Nå kan du jo kanskje oppklare litt, for jeg tror det var litt så mye som med navn og sånn, og hvilken posisjon du har der, Sivik. Ja, det er de samme spørsmålene som jeg tenkte å debattere, for det var ikke stilt flere spørsmål til de to. Men jeg vil jo nevne det med skole her, fordi at, det er ikke det at jeg mener at Høyre ville være en garantist for at alle for skolen hadde bestått. Det er ikke der det ligger, men jeg mener at en løsning mot Kokelv og den plassen de sovner til, er noe vi absolutt ville ønske å være med en forkjemper på. Og så er det sånn en gang, at hvis man ikke har grunnlag for å love noen ting, så må man la være å love det. Det er ikke sånn at man kan gå ut og ta ære for de positive tingene som skjer, og alle de negative tingene som skjer, er det noen andre som har ansvaret for. Det er noen gang sånn at noen av de avgjørelsene man tar, ikke blir så kjekt som man har trodd, og da får man ta ansvaret for dem. Ja, hadde Mona en replikk der? Ja, det vil jeg gjerne ha en replikk for jeg har laget tatt ansvaret for det. Jeg har stilt opp og har stått face to face for å prøve å løse den situasjonen. Og jeg sitter i samarbeid med SV som sier hvorfor de stemte for nedleggelse av en skole. Og jeg sier også det igjen. Det at man må sovne til en skole som ikke er så innmari langt unna. Er det så katastrofalt? Så sa jeg også det å opplyste foreldregrupper om de individuelle mulighetene man har til å søke faktisk en annen skole enn det dit man blir sovnet. Hver enkelt foreldre kan på særskilt grunnlag søke seg til en skole. Så fordi om vi i de store politiske linjene ikke kunne knytte samarbeid opp mot Kokelv akkurat i denne saken, så tror jeg faktisk at enkelte av elever i dag har muligheten til å sovne til Kokelv. Tar jeg feil der? Ja, Bernt hadde replikk, men jeg tror jeg skal få en spørsmålstiller til inn på banen. Så vi liksom får litt inntrykk, men det kan hende dere kan svare på det den også har av spørsmål. Vel, skolen i Oddefjord er jo en tapt sak. Den ene er lagt, og vi klarer, ingen har det på valgprogrammet at den skal gjenopprettes. Deremot så har høyresiden vært nok så tydelig på at de skal fjerne resten av distriktsskolene i Porsanger. De ønsker også å gi oss som bor i hele kommunen forutsigbarhet og frihet. Jeg har lyst til å sitere Janis Joplin. Hun sier at freedom's just another word for nothing less to lose. Jeg har et spørsmål som går direkte til Fremskrittspartiet, til ordførerkandidaten deres. I programmet deres så står det tydelig, veldig tydelig, at Porsanger er en norsk kommune. Det får nok av hvordan mine til å reise seg, hvis jeg leser det med mine øyne. De sier videre at de ønsker en styrking av forsvaret. Ordførerkandidaten deres har i media gått veldig langt i å antyde at den samiske befolkningen skal jages ut av fylket med makt. Er det her ting som jeg har grunn til å frykte? Eller er det noe jeg har oversett i programmet deres? Vel, da tror jeg vi skal la denne godeste mann som skulle jage både den ene og andre, eller forstår av spørsmålstilleren, så får vi høre hvilke jakttyper og hvilke våpen han skal bruke. Ja, det er vel
greit å svare på det. Jeg prøver å se programmet, jeg har vært med og laget det, og jeg har lest gjennom det mange ganger, og kan det rimelig greit, men jeg klarer ikke å se noen plasser hvor det står at vi skal jage den samiske befolkningen ut av fylket. Jeg sa det i, til avisa Sagat i 12. februar i 2009, som en reaksjon på sametingspresidenten sin tale på Samefolkets dag. Der sammenlignet du sametingspresidenten med Vidkun Quisling, og uttalte at for i 1945 så fikk vi hjelp av russerne til å jage tyskerne ut, men at vi denne gangen var nødt til å klare den jobben alene. Er det en uttalelse som du fremdeles står bak? Hvis du sier at du har noe du har gått glipp av, ja, det er faktisk noe du har gått glipp av. I løpet av den siste uka så har jeg blitt konfrontert med det her av blant annet NRK Sætmi. Hvor har jeg vært, antageligvis har jeg vært på fjellet, ja. Hvor har jeg da beklaget den uttalelsen? Og jeg kan røyse meg opp her i dag og beklage den like mye. Det skulle aldri ha kommet. Det er veldig lett å falle for det og komme med litt grann hårde ord. Og her var ikke bare litt hårde ord. Det var langt, langt over streken. Og så jeg kan jo bare be deg om å gå på nett og sjekke de siden til denne på Sápmi, så vil du se at jeg har beklaget det, og det står jeg ved. Er det en grei? Takk. Da var det vel, var det noe andre, for det var ingen spørsmål. Da tror jeg vi skal gå over til en kar som sitter litt lengre bak. Dette var altså en. Skal vi se. Ja, jeg heter da Kåre Olje, og er den som Torvald, Fremskrittspartiets ordfører, snakker om at han ikke skal lenger få tolka til samisk. Og det er klart at utifra de uttalesen som kom da i 2009, så er det ikke langt å se at de uttalesen Fremskrittspartiet kom med i dag, er faktisk nok så lik det som de kom med da. Og en annen ting til, det jeg har barn som har førstespråk på skolen, samisk. Og hvis Fremskrittspartiets forslag, sånn som de går gjennom, vinner frem, så har faktisk ikke de muligheten til å få samisk på skolen i Porsanger. Det er det resultatet, og her snakker man om beklager i uttalsen, men de forsterkes jo etter mitt syn. Og det er ikke fordi at det går så mye utover mitt person, men det går utover den voksende generasjonen som har tro på at det her er noe som er viktig for samfunnet og for Porsanger kommune. Takk. Jeg vet ikke, jeg tror jeg skal trykke inn med var det en bak der. Kanskje hvis jeg skal prøve å komme her frem. Skal han komme litt nærmere? Ja, jeg tror jeg skal få han nærmere. Det er sånn at han snakker så lavt, han visker nesten så. Jaha, mitt navn er da Klemmet av Eira, og jeg driver med Rein. Og nå har jo akkurat jeg har hørt veldig mye. Det er jo mange, alle fem med kunnskapsstykke folk som sitter bak det bordet der. Men så har jeg jo lest, jeg krevde jo av Torvald valgkampprogrammet til Fremskrittspartiet, for i Karasjok så har vi jo ikke det fargerike partiet. Og da jeg vil komme litt, fortelle litt eventyr først. Da jeg vokste opp her, så husker jeg at det var tre skoler. I Smørfjord, i Oldefjord og i Kista. Og han kollegaen min fra Honningsvåg eller Nordkapp, han sa jo at vi har alle tiders muligheter her. Og det har vi jo faktisk. Men de myndigheter, eller de mulighetene har vi liksom ikke klart å utnytte etter hvert som vi har nedlagt den ene skolen etter den andre og krangler om de tingene der. Og du kan ikke få bosett hvis ikke du har de tilbudene som er nevnt mye her. Men det som jeg vil til livs her, eller opplyse til de her sittende politikerne der bak, bordet, at dere er kanskje den største reintidskommunen i Finnmark. Jeg tror det er en 50.000 beitende rein som tilhører Porsanger kommune. Og så vil jeg da stille et lite spørsmål til Høyre og FRP, de andre slipper denne gangen her, men dere kan gjerne kommentere det. Og for å stille det spørsmålet, så vil jeg jo ha hjelp fra alle politiske partier og alle som bryr seg om reindrift.
Jeg tror ikke vi løser de problemene bare å hive ut på valgkampprogrammet at vi skal anmelde reintifta for ulovlig beiting. For den saken der makter ikke vi alene. Og det er veldig lett å sitte bak et kontor og ikke ha vært ute i naturen og gått trønt i kresset til Olav Eliassen eller til Jon Nikolaisen. Det er vi som driver primærnæringen som kan løse de her tingene her. Så for meg synes det er veldig rart å høre at noen som hiver ut så lette løsninger at det er bare å anmelde. Så dere må begynne å jobbe. Jeg tar et eksempel. Hvis jeg i Karasjok skal begynne som, eller jeg er skomaker, og så har jeg fire sønner. I Karasjok er det ikke marked for fem skomakere. Det kan jo alle forstå. Men det jeg vil til livs er nå. Hvis jeg har fem, eller for øvrig ti nære unge gutter, eller jenter, som vil ha lyst til å satse på reintifta, så må vi få vekk de her. Dere mener, altså jeg sier jo rett ut at det er sånne som har en annen inntekt ved siden av. Gjør en regelverk ordentlig, sånn at det blir livlaget for de folkene som er ute i snevær og gjeter rein og gjør de her tingene ute i felten. Takk! Ja, jeg kan jo bare nevne at jeg hadde 15 kilometer til skolen her i Frøy til når man sett på tidligere Smørfjordskole, men det var ikke bestandet vi gikk hele veien. Så hvordan er det med føttene og beina og sånt å komme seg frem fra til å se og studere rein, eller har du andre synspunkter når det gjelder denne problematikken? Ja, hvis jeg først får til Kåre Olli, han er jo nok så tøff her. Han sier at jeg i det senere til å forsterke min påstand fra den uttalen som kom i februar 2009. Det må jeg nesten få, det forventer jeg at du forklarer hva du mener med det. Hvilke ord og uttrykk og utsagn har jeg kommet med som har forsterket det? Og jeg har jo gått langt i å sagt og beklage det har kommet da en gang. Og det håper jeg jo det at jeg kan bli respektert for. Og ikke bli fulgt opp med for resten av livet. En annen ting så gikk vi gjennom det her med at om du skal få lov å snakke samisk hjemme med dine unge, det der har vi gått gjennom tidligere, det er forklart hva jeg mener med det. Så du er oppegående, så jeg tror du har forstått det. Til han Eira som snakker om ulovlig reibet, de skal på politianmeldes. Ja, det er riktig, vi har det i programmet. Bakgrunnen for det er jo den konflikten, hvis vi skal kalle det for det, som var på Ålevedet. Det har beitet rein der ulovlig i årevis. Det har ikke vært noe, visst noe av vilje, så vidt det har skjedd, til å få ut den rein og få bort med det der. Men jeg tror ikke det at reindrifter som ikke ønsker det, eller som gjerne fører rein dit på PURF, det er ikke det. Det er alt for høyt reintall som er årsaken til det. Det er overbevist om. Men det er klart at vi må kunne statuere eksempel. Hvis det gjør noe galt, og ikke prøver å rette opp, ikke følge opp norsk lov og regler, så blir jeg anmeldt. Hvorfor i hele verden skal ikke jeg kunne si noe om reindrift da? Skal vi se, da hadde du en replikk til. Ja, jeg kan jo forklare hvorfor jeg mener det jeg sa. Jeg mener det at i programmet til Fremskrittspartiet så står det at vi skal melde Porsanger kommer ut av samisk språkforvaltningsområde. Det medfører faktisk at mine barn ikke har rett til samisk undervisning på skolen. Hvis ikke de er over 10 i klasse. Og også at jeg ikke har rett til å bruke samisk som møtespråk. Det betyr også det. Og det er klart at det har forsterket enda de uttalelsene som vi skal kastes ut av Finnmark. Det er grunnlag for å si at det forsterket de uttalelsene. Takk.